Svarteboken for deg som vil opp og frem er en bok som jeg liker veldig godt, for den relaterer litt til min situasjon i dag. Jeg er student, snart ferdig, og skal ut og søke jobb i den store og skumle verden. Dette er litt en veiledning, bruksanvisning, for deg som skal ut og søke jobb eller starte opp et eget selskap som en gründer. Den tar for seg litt hvem er du, blir litt kjent med deg selv, og ikke minst det gir deg veiledning på hvordan skrive CV, hvordan holde presentasjoner og bygge opp ditt merkevare. Så disse to forfatterne som skrev denne har prøvet og feilet, så det gjør det kanskje litt lettere for deg som leser og meg å ikke gå i de samme fallgruvene. Denne boken kan du ta opp flere ganger, og derfor anbefaler jeg Svarteboken for deg som vil opp og frem.